Ok, da jeg tilbake igjen på Gullskogen. Det fotballvær, det plussgrader. Februar. God følelse, dette her skal bli kjempebra. Hallo folkens, og velkommen tilbake til en ny video her på kanalen min. Og velkommen tilbake til årets første episode av Skårer et drømmemål. Nå har jeg savnet drømmemål-serien. Det godt å være tilbake igjen. Men for å feire at drømmeskåringer tilbake, så det altså en liten giveaway. Og giveawayen en helt ny sånn Premier League-ball. Jeg kan ta den ut. Ikke ny da, men den skal bruke nå i slutten av denne sesongen. Den kjempekul. Den ikke fylt opp med luft enda, men den her kan faktisk bli din. Ja, så det du må gjøre at du skal kommentere din favorittfotballspiller i Premier League, og så trekker jeg en vinner om en uke som får denne nye fotballen fra Nike og Premier League. Så i dagens drømmeskåring skal jeg starte cirka herfra, føre ballen fram og skyte cirka ved den ballen der, men jeg skal prøve på en slags knuckleball variant i da motsatt kryss. Helt til venstre. Det vil si akkurat som den her, bare i venstre kryss, egentlig. Så det blir spennende å se om jeg kan klare venstre kryss også. Og så har jeg også med goalcam igjen. Så det her blir veldig bra. Så du det? Venstre kryss. Vi prøver. Nei, det var veldig... Jeg har ikke spilt på et par uker, så jeg får skylde på det. Prøv igjen. Ja, dårlig start. Der ja. Dagens første mål. Litt dårlig start, men prøv igjen. Alltid prøv igjen. Jeg skal få en kjempefin i krysset. Det der faktisk det nærmeste til nå. Jeg trodde det skulle gå i kryssstang og ut, men like utenfor. Vi prøver igjen. Ja, den fin. Den fin. Litt mye skru, men ellers så var det greit. Så jeg tenker liksom, plassere den der, bare med knuckleball. Få en fin dupp, eller bare rett frem. Egentlig. Oh. Det var bra på en måte, og dårlig på en måte. Åh, oh. Det var knuckleball. Du så ballen gikk sånn. Perfekt. Sånn, bare litt høyere. Ja. Yes! Endelig! Åh, den var fin. Den var så fin. Den var fin. Åh, takk. Da det gangen. Vi fortsetter. Nei! For mye skru. Den kunne gått i krysset. Hvis den ikke hadde skrudd. For en scoring! For en scoring! Oi, sånn. Hva skjedde der? Det så sykt! Den der traff nesten kamera. Det så ganske kult ut fra kamera. Ok, beklager, men jeg så kanskje at den var litt i veien. Jeg har sånn beskyttelse over kamera, fordi det litt sånn småregn. Så ja, men heldigvis så fikk jeg målet på film. Det det beste, egentlig. Nei, det var for dårlig.
Fin scoring, men litt for mye skru. Men ellers var det fint. Det var det. Herlig! Hallo, hvordan går det? Dette her kanskje den fjerde eller femte sånn bra scoring jeg har fått i dag. Åh, herlig! Gull! Ok, siste. Håper jeg. Ja, vi setter den der. Det var noen som gikk rett utenfor, og noen som gikk perfekt i mål. Og her faktisk de beste scoringene fra i dag. Du kan stemme på din favoritt. Hvem synes du var finest? Ja. Ja, det bra dag. Og så må du huske å vende litt. Husk å delta på giveaway på den fotballen her. Kommenter din favorittfotballspiller. Og så trekker jeg en vinner om en uke. Ja. Lykke til. Så da gjenstår det bare å si takk for at du så på. Håper at du likte videoen. Da det bare like, kommentere og abonnere. Følg meg på sosiale medier. Sjekk ut mine forrige videoer. Og så ses vi i neste video.